Grillet laks, det fast food. Bli med meg til grillen, og vi skal lage det sammen. Vi begynner med laksen. Kjøp ferdig laks, gjerne med skinnet på. Salt, kvern, sort pepper, pensle med olivenolje. Vi kjører på pensle der vi skal grille med olivenolje. Legge på fisken, sette lokket på. 3 minutter, 4 minutter på en side. Til laksen så skal vi ha en sommerkålsalat. Sommerkål, bolle. Kefir, salt. Vi skal ha litt sukker, chili og sitronsaft. Den ferdig. Laksen, den skal snus. Se så flott den Så fort går det nemlig. På med lokket, 1 minutt til, og så laksen ferdig. Og så en god skje med olivenolje på toppen, så har man en ferdig, kjempedeilig lakserett. Så enkelt, så godt og så fort.